Für alle hier, die den Regenbogen auch im Dunkel sehen und die Wahrheit im Verborgenen liegt. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle hier sing ich ein Lied. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Hei! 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 Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer, og velkommen til en ny uke her sammen med oss, de rare sprø kidsa I radioresepsjonen. Eller kids, det vel stort sett jeg og Tore som kaller oss kids. Bjørte Paul begynner å bli en eldre herre. Ja, pensjonist snart. Ja, pensjonist. Ja, du skal vel førtidspensjonere deg, skal du ikke det? Jo. Jo, når da? Ja, 44-45. 44-45. Mm. Da har du fått nok. Ja. Da har du hatt såpass mye trykk på deg I alle disse årene I ditt arbeidsliv. Du har jo jobbet siden du var 12 år I nærradio. Ja. Ja. Har du spart opp nok midler da, til å klare deg fra 45 og til du dør? Oh, ja, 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 ja. For det ikke takk så lang tid å si. Nei. Nei. Jeg regner jo med at jeg vandrer over til de evige jaktmarker rundt når jeg sånn 49... Du har spart opp en 4-5 år altså. Ja. Ja, så brenner du alle de på de 5 årene Så får du bare håpe du dør da. Ja, ja, Så sitter du der med tom lommebok Hva skal du gjøre de siste årene? Dra til Guatemala, Tusenfryd og så videre Og spille tennis ja. Velkommen skal dere også være jeg mente å si velkommen da Så Bjørte Perl Kjøstheim Tusen takk Og Tore Sagen Takk for det Jeg bare sier at jeg følte meg velkommen Ja, og så sier jeg velkommen til meg selv Programleder og ansvarlig redaktør for radioresepsjonen Nemlig Steinar Sagen hey, We applaud you Takk for det. Og alle lytterne våre jo med oss, vet jeg, og det veldig, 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 veldig bra, som man sier I Idol, sier du jo det, veldig, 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 veldig bra. Vi skal I denne sendingen blant annet innom spalten bra eller dritt tradisjon, ja. Og det betyr at du allerede nå kan sende inn en sms til 1987 og bruke kodord resepsjon, og så skriver du da hva din, kanskje noe sære tradisjon og så skal vi avgjøre om den tradisjonen bra eller dritt. Og det betyr da at hvis det et flertall som synes det en bra eller dritt tradisjon, så det ja, som blir avgjørende. Ja, hvis for eksempel du, Steinar, og deg, Bjørte, sier at dette en dritt tradisjon, og jeg sier det bra, så blir det en dritt tradisjon. Ok, så flertall bestemmer det. To tredjedels flertall nødvendig for å vinne. Et flertallsdiktatur altså på båten. Akkurat. Ja. Kan man si det at for dere som har vært drita full I helgen, og I tillegg ringt inn på telefonsvaren vår, ja. Det har vi hørt godt etter I dag. Mm-hmm. Og så skal vi muligens få høre fra denne ja, litt irriterende merchandising-kisen, Peter Childcock, litt senere I sendingen. Så... Det ikke du, Steiner, som Peter Childcock? Det gir jeg ikke å svare på engang, for det så dumt spørsmål har jeg sjelden blitt stilt. Ok, 1987 kodord resepsjon eller e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Nå skal vi ikke snakke mer, nå skal vi slippe til Bertin Settlitz. Dette Midnight. Hei! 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 Gå igjen! Hei! Gå igjen! Hei! Alle sammen! Hei! Alle rytterne! Hei! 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 Radioresepsjonen. Den ferdig nå, ikke sant, den sangen? Jeg kan ikke høre noe nå lenger I hvert fall. Nei, akkurat nå den ferdig I hvert fall. Ja. Det sånn, hva skal jeg si, en slags sånn ekko på den. Det det? Så den blir nesten aldri ferdig. Akkurat. Jeg tror det et sånn etterspill som veldig høyfrekvent, som bare hunder hører. Akkurat. Hunder hører det. Ja, ja, ja. Ja. Bertine Settlitz og Midnight her I radioresepsjonen. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd I løpet av helgen, og det kan jo være så mangt. Det har jo skjedd mye I, det har jo skjedd mye I Norge, men hva har egentlig skjedd med radioresepsjonisten I løpet av helgen? La oss begynne med min lillebror, Tore Sagen. Ja, I helgen så har jeg tatt en litt ekstra skjev hjemme hos meg selv. Jeg har malt kjøkkenet I hvit silkematt oljemaling, og så malt en krakk og to hyller. Snakker veldig høyt I dag. Ja, men det sånn at alle lytterne skal få høre hva jeg har gjort I løpet av helgen. Alle håndverkere, vet du. De, alle håndte, tenker du på? Nei, alle håndverkere, de blir jo slitne I ørene fordi de så mye støy rundt I når de jobber. Ja. Det hadde sikkert du også. Det sikkert det som har skjedd. Jeg hørte blant annet på radio, jeg hørte på musikk, og det kan også hende at løsemidlet I malingen, som jeg brukte, har påvirket stemmebåndet mitt, eller at hørselen min eventuelt. Skal være litt forsiktig du, med løsemidler og så videre, og bruke det rette verneutstyret. Mm. Det har jeg ikke gjort. Nei, jeg gikk I shorts og t-skjorte, og brukte pensel og rulle. Ja, ah, en såkalt handy hunk. Å, det høres flott ut. Ja, men så ble det fint da.
Ja, det ble ordentlig. Jeg, hjemmelaget. Jeg lot sparklen tørke litt for kort før jeg malte over, og da blir det slags sånne små søkk som ser ut som små fuglerumpehull i veggen. Ja, akkurat. Fuglerumpehull, du? Ja. Ja, det, vet du hva? Det et bilde som står veldig tydelig frem for meg. Det var mye av hensikten med at jeg sa det også. Sånn radio. Alle de beste bildene får du her hos oss I radioresepsjonen. Personlig så har det vært en meget interessant helg rent kulinarisk. Yes. Ja, jo da, fordi på fredag så ble jeg invitert hjem til min mor, for, og Tore ble ikke invitert, for han hadde sagt at dette her vil jeg ikke være med på, til en... det hattes veldig mistenkelig ut, dette her. Nei, det ikke noe mistenkelig. Ikke tenk incest, Bjørte. Nei. Det tenker du alltid incest. Det det første du tenker når jeg snakker om meg og mora mi. Men ikke tenk det. Hun inviterte meg hjem på Blodklubb. Hoi! Hoi! Ja. Blodklubb altså, en rett som består av koagulert blod I en ball som veier kanskje en halv kilo du deler den I to, så får du den der kjerna av fett og krydderier som da renner ut I det du åpner den retten ikke helt forklart ferdig nå den ikke helt klar nei. Du får altså serveres med sirup, og man skal helst drikke melk til, og helst H-melk, men det hadde vi ikke jeg vil ikke være stygg, men vil du trekke paralleller mellom blodklubben og deg selv hvis du deler den I to? ja, kan jo, jeg ser jo den Så deler meg to, så det blod på utsiden, tenker du på så, En fettklump I midten Og krydder Og krydder Ja Eller hånd Ja Det var interessant Koagulert blod bedre enn man skulle tro Dette da okseblod, tror jeg Okseblod Og ja, vet du hva, det gikk Jeg klarte ikke en hel blodklubb, sånn som mutteren klarer Men jeg klarte en halv en Vil du ha noe applaus for det, kanskje? Jeg kan ta en liten applaus Ja, ja. Jeg tror ikke det skal bli en rett men jeg, hun prøvde å sette meg på det vel allerede en rett jeg tror ikke det skal bli noen fast rett da, I min, fast rett jeg tror bare at jeg håper ikke hun prøver å sette meg på en sånn blodklubb-diet hvis vi spiser blodklubb hver dag en måned for eksempel da tror jeg jeg kommer til å dø Bjørta, skjedde noe med deg? Jeg trodde du hadde spist mer I helgen enn dette jeg spiste hjemlagd pizza på lørdag og på søndag så spiste jeg for I kål Vet du hva jeg spiste I helgen? Nei, vet du hva? Det interessant? Nei, det kanskje ikke jo, det. Jo, siden kom jeg. Jeg spiste taco på fredag. Oi. Reka på lørdag. Bare reka? Nei, jeg hadde en skive som jeg hadde det på. En skive? Ikke loff? Jo. Nei, bare en vanlig brødskive? Ja. Og hva spiste du på søndag, Bjørte? Taco. To ganger taco, en gang reker? Ja. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3 Det var Dolly Parton med hennes megahit Jolene her I radioresepsjonen Og jeg må si at debatten raser på våre sms-sider Altså det selvfølgelig bare vi som har anledning til å se dette Men om det da noe som heter fuglerumpehull Eller om det heter kloakåpning Eller om det heter gatt og dette her er sett som, til å engasjere folk Og vi kan jo ikke si så mye her på lufta Uten at det blir debattert I mediene Bare si at det sannsynligvis et splittet nytt ord som har blitt laget her I resepsjonen I dag. Ja. Vi har googlet fuglerumpehull. Mm. Ikke et heiligste treff. For det jo noen på engelsk som heter birds, birdass. Birdbam, det ikke det? Birdbamass heter det faktisk. Vi har bare prøvd å adoptere dette da fra engelsk og gjøre det til norsk. Men vi får kritikk, det greit. Bare vent snart, så kommer alle til å gå rundt på gaten og si fuglerumpehull når de henviser til bittesmå hull. Mhm. Mm. Vi skal til en spalte som vi har latt ligge litt, gitt en liten pause. Nå skal vi ta den opp igjen, og dette handler om en telefonsvarer, og det radioresepsjons egen telefonsvarer. Og vi ga vel telefonsvaren en liten pause med forhåpning om at det, ja, det skulle bli litt bedre. At, ja, men at det ikke skulle bli så anmasende. Ikke sant? Det veldig mye fyll og narkotika og skriking på den telefonsvaren. Det stort sett det det har vært da hele det første halvåret vi holdt på, fra 2006 og frem til sommeren. Mm. Og så ga vi en liten pause nå utover høsten, og så vi villige til å prøve igjen for å se om folk har forbedret seg på noe som helst måte. Mm. Og du som har sittet og redigert denne saken, Bjørte, synes du har blitt nevneværet bedre, mye bedre? Nei. Nei? Synes jeg ikke. Nei. Men vi kan høre litt på likevel, kanskje? Vet du hva vi gjør? All night long. Jeg lurer egentlig på hvor mye kjøtt dere spiser, ja. Vi åpner jo en pakke med 500 gram kjøtt hver dag, og ingen av dere har noe samboer eller noe som helst. Det blir jævla mye mat. Hei. Hei, hei, radioresepsjonen. Hvordan går det? Det bra? Tore mannen, hvordan går det med deg? Det går bra! Nei, hei, det ikke rævpulene. Det rimer rævpuling! Nei! Du? Vet du hvor vass det? Nei, det Smalahovet City No. 1. Jeg vil helse til alle som har bradresesjonen I Norges land. Heia!
Brenn det kan du også. Hallo? Hallo? Lionel Richie? Oslo? September? Jeg tror det slutten. Det alt jeg sier. Alt jeg sier. All night long. The Lion Lodge, let the daughter. Lion Lodge, the daughter. Ja, ja, nå har jeg noen ord nede i koppvakta, på karmen. Det er så mye baluba der, at det er futt i farvann, er det ord nok. Så sånn er det. Ja, ja. Rade resepsjon. Nei. Du har nå hørt radioresepsjonen på NRK P3. Dersom du, på noen måte, synes at det var morsomt, gøy eller humoristisk, kan du ta kontakt med Latter ved Lina Kranz, 0250 Oslo. Ja, det var telefonsvareren. Det er jo veldig hyggelig at folk ringer inn og deler små bruddstykker av livene sine med oss, og dere som da hører på dette programmet igjen. Det er koselig. Ja, for all del. Men det skal være sagt at jeg synes ikke nivået på innringerne har blitt noe særlig bedre enn det var da for eksempel et halvt år siden. Men jeg sier ikke at det gjør noe. Det er klart du skal si altså, at i løpet av et halvt år så skal innbyggerne i Norge bli bedre. Hva skal det bli bedre? Altså, folk er som de er, Tore. Jævlig altså, progresjon. Ikke bare fysisk, men også psykisk, bør være en forutsetning for at Norge skal gå fremover. Så du tror at Norges innbyggere blir bedre og bedre for hver dag som går? Ja, forskning og studering og sånne ting bør vel gjøre folk til bedre mennesker. Studering og sånne ting? Ja, ja. Jeg kan bare slå fast at progresjonen i det norske folk har kun vært fysisk de siste halvårene. Det blir fryktelig sterkere. Folk er bare litt større. Tyden akkurat litt og så videre. Ja. Radioresepsjon mandag til fredag klokka 1 på P3. Hemskenske. Du trenger ikke gjøre noe, håper jeg. Nei, jeg henger meg på Nelly Furtado og Timbaland's Promiscuous. Jeg synes det er for lite sånn. Jeg husker i gamle dager, når man hørte på nærradio og sånn, så sang alltid programlederne seg ut av sangene. Promiscuous, som jeg gjorde nå. Mm. Jeg synes det er en forholdsvis god tradisjon. Det fører oss over til god, eller bra, eller dritt tradisjon. Skal vi høre på kjenningsmelodien, Tore Sagen? Ja. Bra, eller dritt tradisjon. Bra. Eller dritt tradisjon. Bra. Eller dritt tradisjon. Nå gjorde vi det igjen på en eller annen måte. Ja, vi går rett på en e-post vi har fått fra Marit, som sitter da og funderer over livet og lurer på om hun har noen gode eller dårlige tradisjoner på lager. Hei, Marit. Hei, Marit. Hei, Marit. Hun skriver til oss. Jeg liker å sitte i senga og spise havreknekkebrød med paprika og hvitost, mens jeg koser meg med en god DVD. Jeg synes selv dette er skikkelig kos, men ser også de negative sidene ved det. Hva synes dere om dette i radioresepsjonen? Hvis jeg kan få si noen velvalgte ord først. Skjut! Det er at jeg synes det er trist å høre at så mange jenter bruker havreknekkebrød for å kose seg. Veldig mange jenter koser seg med knekkebrød. Men det er fordi de tror at de blir tynnere av det. Mm. Men jeg kan bare opplyse med en gang at det blir det ikke. Nei. Så det er bedre å spise vanlig brød, hvitt godt brød, som er det beste brødet som er. Da koser du deg. Da er det en bra tradisjon. Ja, men da er det sånn at man liker det. Ja. Jeg kan se at man kan kose seg med for eksempel knekkebrød med Nei. Hvitost. Det er jo kjempegodt. Ja. Eller så bare si at jeg synes det er kult å høre at det er noen som har fjernsyn på soverommet sitt. Det har ikke jeg, det er med sunnig. Men ellers så er det noe dritt å ha knekkebrødsmuler i senga. Det er jo det største ankepunkt mot denne tradisjonen. Par innspill der. Det å ha TV på soverommet har jeg lest i en italiensk undersøkelse som ble gjort på nettopp dette temaet, at det ødelegger sekslivet. Nå vet jeg ikke hvordan det står til med sekslivet til Marit, men... Det har vi ingenting med. Vi har ikke det. Nei, vi har ikke det. Vi er her for å avgjøre om denne tradisjonen er god eller dritt. Ja, det kommer jeg til. Jeg tror Steiner har flere momenter. Hvis jeg kan få snakke, gutter, hvis jeg kan få snakke ferdig. Dette her er ikke noe opphetet debattprogram. Nei. Her får alle plass. Mm. Det å spise knekkebrød i senga, det kan være farlig, fordi de skarpe smulene, de kan, altså når du sover da, så kan du kutte deg opp, og du kan blø ihjel i løpet av natten, faktisk. Har du så sart hud, Steiner? Nei, men kvinner har jo veldig svart hud. Ja. Og du skal være forsiktig, for hvis du våkner av med masse rift og sånt på kroppen, og har mistet et par liter blod, så er det muligens havreknekkebrød som har gjort det. Det er mer fakiraktig det å sove i knekkebrød enn man skulle tro. Veldig fakiraktig. Ja, veldig fakiraktig. Jeg vil si at det er en dritt tradisjon helt til hun fjerner knekkebrød. Jeg synes det er dritt tradisjon både med TV på soverommet og med knekkebrød. Så dritt tradisjon, ja.
Ja, jeg synes jo det bra tradisjon, men... Men det spiller ingen rolle om to mot en. Ja. Beklager, Bjørte. Du tappte denne gangen, ja, så mange andre ganger. Jeg kan ta en annen tradisjon som har kommet inn her. Shoot! Det fra en som heter Christian. Hei, Christian! Hei, Christian! Jeg drikker alltid Villa champagnebrus til frokost. Bra eller dritt tradisjon, spør Christian. Jeg kan bare si med en gang at Christian, jeg har aldri møtt deg eller sett deg, men du har ikke tenner. For Villa champagnebrus finnes ikke I light-utgave. Det betyr at du får I deg fryktelig mye sukker omkrans I tennene dine hver eneste morgen. Det betyr at du ikke har tenner. Samtidig vil jeg si at hvis du, Christian, ikke drikker kaffe for eksempel, men bruker da sukkeret fra Villa Champagnebrus for å komme deg opp om morgenen, så synes jeg at du kan holde på den, men vær fryktelig nøye med tannpuss, for det, før du vet ordet da, så må du skru på sånne rare jerntenner. Det du eventuelt kan gjøre, det hvis du tilfeldigvis har tenner ennå, det å sette av noen kroner hver eneste kroner. Måned. Ja, jeg, nå tenkte jeg på penger. Og jeg tenkte på humor, så, ja. Hvor lenge har du jobbet med humor, Tore? Ja. 5-10 år. Ja. Og så eventuelt på sikt skaffe deg kjøpe tenner. Jeg tenker også man kan faktisk ta et stearinlys og varme dette I en kjele og helle da over tennene så at du får et slags stearinbelegg på tennene. Og det våkner du av? Nei, du, og så drikker du champagnebrus, for da beskytter du tennene. Da det viktig at du ikke drikker varm villa champagnebrus, for da vil stearinet smelte og det kan feste seg I halsen. Vet du hva? Det så mye gode tips vi kommer med her. Så jeg synes det en drittradisjon I utgangspunktet, men med noen justeringer så tror jeg vi der. Jeg enig, drittradisjon med modifikasjoner. Ja. Ren dritt tradisjon fra min side. Så det en dritt tradisjon. Ja, vi tar en til her fra Supermarte, som har skrevet en e-post til oss. Marte! Marte, Tore! Hei, Supermarte! Jeg beklager at du ikke fikk 9 hørsel da du var på sesjon I militæret, men det går an å følge med litt. Jeg fikk bare 6. Ja. Les på munnen, da. Ty! Her kommer Martes spørsmål. Hva synes du om at folk som skal kjøpe avisen til stadighet tar en som ligger bak I bunken? Det står jo det samme I hvert eneste eksemplar. Kjenner dere at det irriterer meg? Den bra eller dritt tradisjon? Og så kjenner dere... Kjenner det irriterer meg. Okay. Og hun spør, dette en bra eller dritt tradisjon? Jeg synes jo dette en helt super tradisjon, og jeg virkelig en som håndhever den tradisjonen på det ypperste. For jeg vil ha en flat og god avis, og du har jo ikke noe med at det står det samme, og all den argumentasjonen mot det å ikke ta den første avisen, bare fjoll og fjall. Ja, ja. Jeg synes jo at man vil ha en både flat... Både fjoll og fjoll. Ja, man vil ha en ulest avis, man vil ha en fersk avis. Du kjøper jo ikke, så kjøper jeg en ny bil, så jo en ny bil bedre enn en brukt bil. Ja, Jo da, en ny bil bedre enn en brukt bil. Jeg synes det en bra tradisjon, det å ta den bakste avisen. Det mitt poeng også. Så der vi uenige tydeligvis med Supermarte. Jeg gjør det med aviser, jeg gjør det også I kjøledisken, at jeg plukker de varene som ligger lengst ned I kjøledisken. Fordi jeg frosnest. Ja. Frosnest. Pusse tennene mens man dusjer, bra eller dritt tradisjon? Dritt tradisjon. Dritt tradisjon, ja. Vi skal høre en låt mens dere sender inn flere tradisjoner til oss. 1987 kodord resepsjon, eller rr-nrk.no. Bra eller dritt tradisjon? Bra. Eller dritt tradisjon. Bra! Eller dritt tradisjon. Det stemmer, og vi har fått inn mange forskjellige tradisjoner her. Det skal ikke stå på det. Vi kan ta en kort en fra Odd-Erik fra Sortland. Han skriver til oss at det en slags betroelse, og det liker vi godt. Jeg klør meg alltid I skrittet I det jeg tenner meg en sigarett. Bra eller dritt tradisjon, spør Odd-Erik. Hei, Odd-Erik. Hei, Odd-Erik. Hei, Odd-Erik. Bjørte Paul, har du lyst til å begynne med det? Du sitter her I en Chesterfield-stolen vår. Ja, det gjør jeg. Ja. Jeg synes at det en helt kurant og grei tradisjon. Mm. Jeg tenkte bare på at hvis det var en sånn betroelse til oss, så var det ikke sikkert at vi skulle gå ut med den, men nå det jo gjort. Ja. Bare si at det tyder nok på at når han tenner seg den røyken, så tenker han at nå skal jeg slappe av 120% den sigaretten. Nei, det går ikke an, men Nei. 100%. Ja, det går an. Så vil han bare justere på... bjellene, og sørge for at alt ligger der det skal, ja. Og så kan jeg snappe 100% av med sigarett. Ja. Tore, har du noen kommentar til denne tekstmeldingen? Ja, det har jeg. Jeg kjenner flere folk fra Sortland, og jeg vet hva slags sted Sortland der hvor Lars-Erik, Odd-Erik, unnskyld, kommer fra. Og jeg vet at det å klø seg I skrittet samtidig som man tenner en røyk der, antageligvis for å sjekke seg for menn og for kvinner. Ok, så både en kvinner og menn. Egentlig. Så han kjekker seg for kvinner og menn ved å tenne seg en sigarett og klø seg litt på balla. Dette ikke for å slappe av, sånn som jeg tror Kjøstheim prøvde å insinuere. Det bare for å vise seg frem, vise seg som den tøffe mannen man da kanskje nødvendigvis ikke Det kan jo være også at de ikke bruker mykningsmiddel på Sortland. Det kan være at de ikke bruker mykningsmiddel på Sortland. Eller kanskje han bare bruker denne svake intimsåpen som noen herrer bruker I skrittet, og ikke bruker skikkelig lano for liten og lano for stor, som noen herrer I redaksjonen gjør for å få genitalia helt rent og fint, og at han har pådratt seg en liten infeksjon. Det vet vi ikke. Når du vasker det skrittet, bruker du lano for liten eller lano for stor? Det kommer, litt an på hva slags form jeg I. Ok, vi lar den ligge. Men var det en bra eller en dritt tradisjon? Det en...
Vet du hva? Det vanskelig. Jeg synes det bra tradisjon. Jeg synes også det. Jeg synes det dritt, men da vinner bra uansett. Det stemmer. Bravo. Ok. Det en som, en anonym da, som vi... Hei, anonym. Min families fine tradisjon på lillejulaften. Da spiser vi grøt på dagen og pizza til kvelds. Altså, man de bestiller pizza, står det her i parentes, på lillejulaften. Den bra eller dritt? Ja, nei, det jo på lille julaften synes jeg det fritt frem til å gjøre hva man vil. Jeg synes det litt unødvendig å spise grøt da, for jeg regner med at de også spiser grøt på dagtid på julaften, bare fordi vi gjør det i vår egen familie. Mm. Så jeg synes det en super tradisjon, ja. Gjør hva dere vil på lille julaften, dere. Synes, vet du hva jeg gjorde i gamle dager nå, på lille julaften? Fortell. Det var jeg alltid, Jukke Valtinerne hadde alltid konsert på Røkkefjell der i Oslo. Det gikk alltid på Jukke-konsert og drakk meg full og våkna opp fyllesjuk på julaften. Og det noe av det flotteste konsertminnet jeg har. Piper i øra. Man skal spise grøt, det julaften man skal få gaver. Nei, det sitter jeg og surer med og drømmer meg bort. Jeg beklager det. Jeg savner Jukke litt. Grann. Bra tradisjon, sier jeg. Ja, det sier jeg bra også. Jeg går for bra selv. Da det en bra tradisjon. Ja, en stemmer vedtatt. En siste en, eller? Mm. Ja. Jeg hadde en tradisjon med å jule opp lillebroren min når jeg var i dårlig humør. Denne tradisjonen såpass bra at jeg burde ta den opp igjen, skriver Jan T. Mm, det litt avhengig av hvor gammel han Hvis for eksempel han 86 år, mens lillebroren hans 79, så synes jeg han burde ikke gjøre det med tanke på for eksempel benskjørhet og så videre. At det kan være farlig og døde. Hvis du under 40, så synes jeg du kan ta det opp igjen, for det ganske hyggelig faktisk. Ja, men for da får man den fysiske omgangen og så videre. Mm-hmm. Men da hadde jo en tradisjon tidligere der Steinar banket Tore. Stemmer. Hvordan ville det gått hvis dere skulle plukke opp den tradisjonen igjen i dag? Jeg tror det ville vært helt uproblematisk. Takk for at dere har sendt inn tekstmeldinger til vår spalte bra eller ditt tradisjon. Dette skal vi selvfølgelig gjøre igjen neste mandag. For nå, takk. Bra eller ditt tradisjon. Bra eller ditt tradisjon. Bra eller ditt tradisjon. Vi skal få høre Minor Majority her i radioresepsjonen. Come back to me. Vi kjenner jo Minor Majority, vi. Vi gjør det faktisk ganske godt. Vært litt med, de. De mye røffere og mer rockete enn man skulle tro. De koselige karer. Bruker mye mer alkohol enn det vi gjør. Ja, og så de ganske rufsete. Men flotte karer, kan hilse til de, kanskje? Hei. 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 Radioresepsjonen. Radioresepsjonen, det Tore. Hei, jeg Tore Mann. Det Peter Charlie Cook fra Charlie Cook Merchandising som ringer deg, Montro. Montro? Ja, Montro. Montro hva da? Montro, hvorfor han Peter Charlie Cook ringer deg? Jeg spør deg, men jeg tror du vet det, Tore Mann. Innerst inne i hjertet ditt, så vet du hvorfor jeg ringer deg. Ja, kan det være at herr Charlie Cook vil prøve å selge oss i radioresepsjonen merchandising og artikler til programmet vårt som vi kan gi bort som premier, og så videre? Ja, det bingo, Tore Mann. Da treffes du spikeren midt på knollen. Flott gjort. 100 poeng og 100 poeng mulighet til deg. Min lobbyvirksomhet setter spor i Tores lille sing, og det varmer mitt nordnorske hjerte. Kort om Child Cock Merchandising. Child Cock Merchandising ble startet opp i 1999 av meg, Peter og Maria Child Cock, og min gode venn fra Afrikans store slettere Louis Samson fra Republikken Sudan. Vi leverer reklameprodukter og artikler om merchandising til en rekke fornøyde kunder, som Kokosbolle Nord, Denver Audio Products, Hore Trafikk Østlandet, Kuka Kula Company, anonyme TV2-reportere, homofile sunni-muslimer, Borkumrift Pipetobakk, Tine Herkesam, Ranxerox, Plantasjen, Nøttemix, Rekecocktail-leverandøen Rekami og Idol Christian Stensen! Hvor kommer egentlig navnet ditt fra, Peter? Child Cock er jo et veldig spesielt navn. Ja, jeg kan fortelle at Child Cock et belgisk navn. Det stemmer fra en gammel greveslekt der nede som bare heter von Cock, rett og slett. Du har ikke fått noen reaksjoner på navnet ditt, da? Reaksjoner på navnet, Matt? Hva du mener, Tormann? Nei, det jo litt rart å hete barnepenis til etternavn. Barnepenis? Hva i all verdens navn og rik du taler om, lille Tormann? Det var akkurat det du sa der. Altså, child cock betyr jo barnekukk på engelsk. Ja, det det? Nei, det har jeg aldri tenkt på. Det var et veldig grovt navn jeg hadde da. Du har ikke slått deg det hele tatt at du heter Peter Barnepenis? Toremann, du heter jo Toremann Sagen. Sagen er også et rart navn. Ja, kanskje Sagen betyr gorilla vrangtrynn i et land, det vet ikke du. Child Cook et flott navn. Vi leverer for eksempel stickers, buttons, magnetmerker, kapsa, pannebånd og alle regnbundsfarger, nekkhengers, skopuss og sett, fettstifter, penner, lightere, iskrapper, sånn nøkkelknippet som flyter, sånn at nøkkelen din ikke synker når du mister den i vannet. Du, vi kunne tenke oss kanskje sånne radioresepsjon-krus med logoen vår på. Tror du kan fikse det, eller? Nå provoserer du, Tore Mann.
Alle fuckings radiokanaler har programmet, alle fuckings TV-kanaler har programmet, og alle firma på denne dumme kloden vår har koppa og krus som merch. Jeg nekta. Jeg kan ikke levere det. Alt annet, Toremann. Hva som helst. Jeg kan skaffe det. Ikke krus og koppa. Hva med prompeputte med logoen deres på? Nei, det blir kanskje litt barnslig. Forbannet deg, Tore! Krus og koppa! Jeg legger på nå. Men jeg vet hvor du jobber, og jeg vet hvor du bor, så pass deg, Tore, mann. Ja, jeg skal passe meg. Ha det bra. Ha det. Du la ikke på, din kvisling! Nei, du la ikke på, du heller. Nå gjør jeg det. Jeg gjør det! Vi snakker så, Peter. Legg på, da! Nei, legg på selv! Jo, jeg ber deg! Takk. Ha det. Radioresepsjon, mandag til fredag, klokka 1 på P3. Det er så koselig, Marit Larsen, synes jeg. Det virker som hun lever i en slags sånn hubba-bubba-verden. Men det, man trenger jo det. Man trenger jo den illusionen noen ganger, gutter. Ja. For det, virkeligheten kan være rå og beinhard, og dette vet vi veldig godt etter ja, alle oppslagene som var om oss i forrige uke. Og vi var et enormt mediepress på oss, og vi var sliten. Vi trenger liksom den, den fantasiverden som Marit Larsen lever i noen ganger. Forrige uke skulle vi ønske at vi levde i en hubba-bubba-verden. Ja, det gjorde vi. Ei, vi levde i den beinhare virkeligheten. Absolutt. Ja, da. Ja, vi... Alle vet hva som skjer nå, så det er bare å ta ordet. Ja, skal jeg si noe, eller? Ja, du kan si noe, du. Ja, nå skal vi ta, bruke en sånn sjokkmaskin som går ut på at det spilles musikk fra sjokkmaskinen. Det er etter stoppemusikken, den som da trykker sist på en liten spak som vi har. Den vi får strøm. Nei! Ja, jeg lurte. Prøvde å lure. Hvorfor prøver ikke dere å lure? Derfor prøver ikke vi å lure sammen. Steina fikk den. Altså, fokuset mitt gikk på å lure. Jeg hadde feil fokus. Fokuset var å prøve å lure dere, så fikk jeg den selv. Det er ikke typisk. Det er ikke typisk. Nå skal Tore Sagen skyte sin eldste bror med kalasjikopp. Ikke lube. Jeg skulle ikke ha på boligbuksen i dag, for det ekstra vondt. Det så fine, de boligbuksene. Så du fortsatt å gå med det. Ja, så fint mønster. Jeg liker det så godt. Vi tilbake igjen i morgen, selvfølgelig, mellom 1 og 2. Og det også mulighet for å laste oss ned til din MP3-spiller. Gå inn på nrk.no/podcast. Eller gå rett inn i iTunes og begynne å abonnere på vår podcast. Det trivelig. Vi avslutter med Missy Elliott. Ha det, gutter! Ha det! Dette Radioresepsjonen. Ja, nu ska jag se ett ögonblick. Radioresepsjonen på P3.